morgen alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag er det mandag, og det er en veldig regnfull dag i dag, som dere ser. Så vi tenkte at vi skulle stikke på IKEA og få fikse de tingene som vi ikke har fått fikse enda. Som spisebord og kanskje en sånn der hyllegreie. Så jeg tror det blir en veldig koselig dag i dag inne. Si god morgen, Eduardo. God morgen. Nei, ja, la oss gå inn på IKEA. Der du tenker sånn over liksom TV-bordet vårt. På den veggen der hvor TV-en er. De er kule, de her. Pluss her, den er breiere her, vet du. Vi sitter nå og har et lite dilemma. Fordi jeg mener at vi burde ha et rundt spisebord. Men Eduardo har veldig lyst på firkanta. Og vi har jo allerede sånne stoler. Og de er cirka litt som de her. De har sånne jernbein. Og ikke sånne trebein. For jeg føler hvis jeg hadde et trebein på stolene, så hadde det passet med trebord. Men, så jeg tenker det her. Pluss at det her hadde jo matchet de der kassene som jeg viste i sted, som vi skal ha over TV-en. Hva fikk du filmet at jeg pelte meg nesa? Gjorde jeg? Jævlig bra. Yes! Content. Ja, det er sånn jeg tenkte også. Veldig billig å ha, liksom, 500 kroner. Jeg tenkte heller kanskje mer enn der. Det er små, da. Se på de! Supersøte, da. De er kjempesøte. Nå er vi på A-møbler, forresten. For vi tenkte å sette sofa her. Men jeg visste ikke at de hadde så mye fint sånn der interiørgreier og sånn også. Og puter. Og de her er sykt kule. Det er skikkelig koselig den butikken her, for man kan høre regnet i taket. Jeg vet ikke om man hører det på videoen, men det er kjempekoselig. Kan ikke du entertaine vloggen min litt? Entertaine? Si noe morsomt. Artig. Kloss. Gjett hvem som lurte meg med på Mac'en. Fy søren. Men de prisene her, de ser skikkelig gode ut. Hva heter de igjen? Nasty fries eller noe? Åja, McFlavor fries. Nasty fries. Og så har jeg kjøpt meg en triple cheeseburger. Jeg bare har kjøpt en triple cheeseburger og en vanlig pepper i ketchupen. Det må dere prøve. Det er det beste. Og så en cola zero. Er du fornøyd? Ja. Det er jo lunsj. Lykke det. Godt? Fy søren, ass. At du lurte meg med på det her. Ok. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. Vet du hva vi må kjøpe? Vi må kjøpe sånn der, sånn at den fester seg her, vet dere? Sugekopp. Og jeg har sugekopp på kamera. Ja, sånn at. Nei, du. Sånn at når jeg skal filme bilen, sånn, så sitter den fast. Skjønner du? Så kan vi ha carpool karaoke. Carpool karaoke. Nå må jeg helst sitte og holde. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high. Trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Det er dagen etter, og jeg er klar for trening. Eller jeg har tatt på meg treningsklærne.
Men jeg er ikke så klar oppi her enda, så jeg håper at en oppvarming får meg litt mer motivert for dagens økt. Fordi jeg føler ikke helt for å trene i dag, for å være ærlig. Men jeg vet at når jeg varmer opp, så kommer jeg til å bli mye bedre da. Men i hvert fall i går så ble jeg bare helt opptatt på PC-en resten av kvelden, så det var liksom ikke så veldig mye mer som skjedde. Men her er bordet vårt. Ta-da! Vi skal ikke ha 4 stoler stående her hele tiden. Vi kommer til å ha 3 og kanskje 2. Men ja, sånn ser i hvert fall det ut, og jeg ble veldig fornøyd. Vi skulle jo egentlig, eller som dere hørte på IKEA, så snakket vi om å ha et firkantet bord først, men det er så veldig mye annet som er firkantet her. Hint, hint. Så jeg hadde veldig lyst på et rundt bord da. Og jeg er veldig fornøyd. Og vi skulle egentlig kjøpe noen andre ting, eller vi kjøpte noen hyller som vi skal ha på soverommet. Så det skal vi få fikse litt senere, og så noen andre små ting. I tillegg så tror vi har funnet ut hvordan sofa vi skal ha. Så vi skal bytte ut den snart også, og sofabordet. Og selvfølgelig TV-bordet, det skal vi jo ha nytt. Det der er jo bare en kommode. Så ja, jeg håper vi får fikse det fort, for jeg begynner å bli lei av ting som ikke er ferdig. Men nå har jeg i hvert fall skrevet ned økta jeg skal ta her, fordi at det er en ting som jeg vet funker veldig bra for meg når jeg på en måte mangler litt motivasjon og egentlig på en måte ikke har så veldig lyst til å trene, så funker det veldig bra å skrive ned økta. Men jeg vet ikke hvordan denne økta her kommer til å gå, fordi at jeg har skrevet opp at jeg skal ha 3 forskjellige sirkeløkter og kjøre liksom 2 runder av hver av de øktene, og det er en blanding av liksom hele kroppen her da. Grunnen til at jeg tar hele kroppen i dag, jeg liker egentlig å fokusere på liksom bare bein eller bare overkropp eller sånne ting, men grunnen til at jeg tar hele kroppen i dag er 1. Jeg fikk ikke trent noen ting i går, og 2. Jeg får mest sannsynlig ikke trent i morgen fordi at jeg skal til frisøren. Så skal jeg på jobb etter det, så å jobbe resten av kvelden. Så jeg tar hele kroppen i dag. Nå skal jeg komme i gang med økta. Jeg vet at jeg bare trenger å få varme opp, satt på musikk, og så er jeg good to go. I know that your heart's been broken. You should try and let it go and start being yourself. You. You don't need to be ashamed. Everyone's got their hearts broken sometime. Let's go out and lose our minds, forget all about him. You, you. Go work that body. Yeah.
Jeg kom meg gjennom økta. Og nå er jeg skrumsulten, så jeg tenker at jeg lager meg bare en porsjon med havregryn. Selv om jeg spiste det til frokost i dag. Fordi at det er veldig enkelt og greit. Og det er jo bra å få ut seg carbs etter økta. Så jeg tenker at jeg gjør det. Det jeg har begynt å gjøre med havregryna er å ta og først mose en banan oppi skåla. Og så putte oppi havregryna. Fordi at da blir det liksom sånn... Vent litt. Fordi at da blir det liksom en sånn skikkelig god banansmak, og det er jeg veldig glad i. Det blir litt grann sånn babymat-opplegg, men det går fint. Det smaker godt hvertfall. Jeg bare moser bananen, og så har jeg oppi havregryna, og så tar jeg oppi litt grann salt, og så melk. Og jeg liker å bruke melk fordi at da får jeg meg litt... ekstra proteiner, pluss at jeg synes den smaker bedre, men du kan selvfølgelig bruke vann også. Så jeg bare moser det sammen sånn, som en babygrøt. Så har vi litt blåbær. Sånn. Dette er etter treningsmaten min. Fullt av proteiner, masse karbohydrater, masse næringsstoffer, og smaker veldig godt. Jeg liker når blåbærne er sånn knasende. Greit, jeg skal spise havregrøten min, og så få gjort unna litt mer arbeid på PC-en, og så tenker jeg at vi catcher opp igjen etterpå til... Jeg vet ikke helt hva nå. Vi får se egentlig. Ja, men jeg håper dere har en fin dag i dag. Og her er den liksom en ganske grå dag. Ikke så regnfull som var i går. For da regnet det skikkelig, men ja, ganske overskyet. Men jeg skulle ønske det regnet egentlig, for det er veldig koselig når det er dårlig vær at det regner. For da er det jo enda mer koselig. Men ja, vi snakkes etterpå. God morgen alle sammen. Nå er det en helt ny dag. Og nå er jeg på vei til frisøren. Og jeg skal ikke gjøre veldig store forandringer. Jeg tenkte bare å ta litt av de slitte tuppene mine. Fordi at jeg ikke har vært hos frisøren på et år. Wow. Ja, så det blir sikkert ikke en veldig stor forandring, men det må gjøres. Så vi skal gjøre det. Det er nå kvelden, og så var planen å ta opp vloggen igjen etter at jeg hadde vært hos frisøren. Men det ble egentlig ganske kort tid, og så måtte jeg på jobb. Men jeg håper dere hører meg over tørkedrømmeren forresten. Jeg føler at denne vloggen her er litt kaos, fordi at det har på en måte skjedd veldig lite. Og jeg prøver jo på en måte å filme når jeg gjør noe gøy, eller på en måte har noe jeg vil vise dere, eller noe sånne ting. Det har liksom ikke skjedd så veldig mye de siste dagene. Men jeg håper dere synes det har vært koselig å følge med på det. Håret mitt ble forresten sånn her. Så fortsatt langt, tok bare tuppene, og ja, det var egentlig det. Så jeg ble veldig fornøyd, det føles veldig fresht ut, og jeg liker bare å ta liksom klippet rett av egentlig. Og så tar jeg litt grann kortere foran, men generelt ganske rett bak da. Sånn ser det ut. Men ja, jeg håper dere skjønner at det ikke er så veldig mye spennende som skjer for tiden, og jeg jobber jo i tillegg, så ja. Men jeg prøver å gjøre det beste ut av det. Så jeg håper dere likte denne vloggen her for det, og bare være med på noen dager i livet mitt. Jeg tenker egentlig at vi takker for nå, fordi Eduardo har laget middag, og jeg vet ikke hva han har laget. Han sa at jeg ikke fikk lov til å se hva det var, så jeg er veldig spent. Men ja. Jeg tror egentlig at jeg sier ha til dere nå. Håper dere likte denne vloggen her, selv om jeg føler at den var litt sånn all over the place. Men ja, det går fint. Hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Husk å abonnere på kanalen min, og gjerne like denne videoen her, og legge en kommentar hvis du har lyst til det. Og så ses vi i neste video, som blir en litt morsom og annerledes igjen.